Hei, jeg skal si litt om brystkreftforekomst, om overlevelse og om dødelighet av sykdommen. Brystkreft er den hyppigste kreftformen blant kvinner i hele verden. Og i 2012 så fikk 1,7 millioner kvinner i hele verden diagnostisert sykdommen. Brystkreft utgjør om lag 25% av all kreft blant kvinner i verden. Her kan vi se hvordan brystkreft er den hyppigste kreftformen i de rosa områdene, altså i den vestlige delen av verden. Det vises også i den figuren her, hvor man kan se at Vest-Europa ligger desidert høyest i forekomst, mens da Afrika og Sør- og Sentral-Asia ligger lavest i forhold til forekomst. Brystkreft er også den hyppigste kreftformen blant kvinner i Norge, og i 2016 så fikk 3371 kvinner diagnostisert sykdommen. I Norge så utgjør brystkreft 22% av alle krefttilfeller blant kvinner. Brystkreft er en sykdom hvor forekomsten øker med økende alder. Det kan vi se i den figuren her. Her ser man at det var omtrent ingen kvinner i alderen under 35 år som fikk diagnostisert sykdommen, mens det da var det høyeste antallet blant kvinner i alderen 65-69 år. Den figuren viser antall nye brystkrefttilfeller gjennomsnittlig i årene 2012-2016. Noe bedre måte å vurdere forekomsten på er å se på antall, og så deler man på antall kvinner i de ulike aldersgruppene. Da får vi det vi kaller for insidens eller forekomstrater per 100 000 kvinner. Her ser vi da at insidensraten blir noe høyere for kvinner i de eldste aldersgruppene i forhold til figuren over som viser antall. Forekomsten av brystkreft varierer også mellom fylkene i landet vårt. Vi har den høyeste forekomsten i Oslo, mens den laveste forekomsten er i Finnmark. Dette kan skyldes risikofaktorer som jeg vil komme tilbake til i en senere forelesning. Når det gjelder brystkreftforekomst i de nordiske landene, så ser vi her at Danmark med rød linje ligger høyest i forekomst. Norge ligger lavest med den blå linja. Overlevelse av brystkreft har bedret seg betraktelig over tid. Vi kan her se kurven nederst fra 77 og fram til i dag i 2016, hvor nærmere 90% av kvinnene som blir diagnostisert med brystkreft lever etter 5 år. Overlevelse av brystkreft er sterkt avhengig av stadium ved diagnose. Stadium kan man klassifisere etter gitte retningslinjer, etter svulstens diameter, etter spredning til lymfeknuter i armhulen og etter spredning til fjerntliggende organer. Dette kan du lese mer om på Onkolex, og jeg vil komme tilbake til det i en senere presentasjon. Dersom vi ser på overlevelse etter stadium, så ser vi her at kvinner som diagnostiseres i stadium 1 har en veldig høy overlevelse etter 5 år. 100% av kvinnene som får diagnostisert brystkreft i stadium 1 lever etter 5 år i dag. Stadium 2 ser vi en betydelig bedring i overlevelse fra 1977 og frem til i dag. Og i dag så lever om lag 90% av kvinnene som får diagnostisert sykdommen i stadium 2 etter 5 år. For stadium 3 så ser dere at 5 års overlevelse i dag ligger på noe under 80%, mens da kvinner som har fjernspredning ved diagnose, de har en overlevelse på rundt 30% etter 5 år. De som vi ikke har noe informasjon om i forhold til stadium, de har en noe dårligere overlevelse enn kvinner som får diagnostisert sykdommen i stadium 3.
Når det gjelder dødelighet av brystkreft, så er den også bedret betydelig de siste årene. I 1996 så døde 830 kvinner av sykdommen, mens i 2015 så var tallet under 600, 591 kvinner. Her ser dere dødelighetsfiguren for Norden, og dere ser at Danmark har ligget høyest og ligger fremdeles høyest i brystkreftdødelighet. Norge ligger lavest nå i brystkreftdødelighet av alle de nordiske landene. Og dere ser samtlige av de nordiske landene har en betydelig reduksjon etter midten av 90-tallet. Her ser vi brystkreftdødeligheten i Norge. Vi ser at reduksjonen har vært fra midten av 90-tallet i både aldersgruppen over 70 år, den blå linja, og for aldersgruppa 50-69 år, som er den grønne linja. For kvinner under 50 år så er reduksjonen noe mindre. Så, for å oppsummere. Her ser dere en figur hvor forekomsten er vist i den røde linja på midten. Den har økt fra om lag 75 til 125 per 100 000 kvinner i 2016. Den brune øverste linja, den viser overlevelse av brystkreft, som da er om lag 90% 5 års overlevelse i 2016. Den nederste linja, rosa, den viser dødeligheten av brystkreft, som da er redusert fra midten av 90-tallet, og nå er under 10 per 100 000.